fra Trøgstad, men fra Verv og Krok. Vi har bassist, Kristoffer Dahl. Han fra Trøgstad. Vi har Kristian Målvalen på trommer, også fra Trøgstad. Så har vi Sugen der på gitar. Det Raksting. Og jeg heter Aksel Lund-Kvernes. Vi skal spille, eller det her jo vår første konsert akustisk. Vi pleier å spille litt hardere med elgitarer og forskjellig. Så dette jo ganske spennende for oss egentlig. Vi har plukket ut en ganske vanskelig låt, en utfordrende låt for de med instrument og meg på vokal. Og det en låt fra Arrival Songs, som heter Jordan. Så, vi prøver da. Oh,
Like